kan vi begynne? Hvem vil kjøpe mormors hjemmelagede vafler? Jeg har glemt å ha med pengene mine. Her er det butikk, og da skal få lånt noe til meg, Rudolf Morten. Her. Oh, nei, nå vafler igjen. Så her har du penger, du. Rekk, ja. Og skal du vare? Hvor mye kaste? Er det vafler du skal ha? Ja. Ikke margarin, eller slik? Nei. Vafler. Ja, det koster et treflis. Nei, ikke si det da. Du må si 50 øre, mamma. Det koster 50 øre. Takk. Bare kom at en annen gang. Kan vi ikke leke det en gang til? Det kan vi godt. Det er ikke utsolgt enda, hva? Det blir akkurat to på håret. Hva er det nå, kan du rope? Og så er det butikket da med. Hva skal det være i dag? En plate 50 øre. Hvem vil kjøpe mormors hjemmelagede vafler? Ekte mormor fra hjemmelaget! Selger du vafler her? Hvor mye koster de? Oi. Light. Selger du vafler? Men, men. Kan jeg ha vafler? Ja, takk. Hva koster de? Det var sluttet på ordentlig, det, Morten. Hun kjøpte vatten på ordentlig her. Ikke helt kroner. Ikke helt kroner. Men, jeg skal jo stille! Vatten! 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 Hei, Morten! Selger dere vatten her midt ute i løypa? Det er 50 øre. Skal du ha? Hvor heldig vi var nå, da, du. Ja, ja, det blir godt. Nå skal vi se, da. 10, 20, 30, 40, 50, blir 6 kroner. På et kvarter. Oi. Det var ikke verst. Hvis vi skal selge den neste søndag, da må vi kjøpe mjøl og mjølk og egg slik. Selv, da. Hvis vi skal selge. Hallo! Nå må vi rydde vekk. Ikke si noe om det vi har gjort nå. Legg på duken nå. Opp og opp til meg. Hei. Det var veldig hyggelig. Vi har hatt det så hyggelig da. Nei. Men nå var det fint dere kom. Nå er middagen straks ferdig. Vil du ikke svare? Det er søndag i dag. Ja, det er det. Det er fint vær ute. De skal på langtur de da, liksom sist søndag. Men det er så deilig vær. Ja, kanskje skjønner det. Ja, da. Nå kan de ikke råd. Nå rydder vi seg bordet først. Jeg legger det der. Vær så god! Ekte mormor! Hva er det jeg skulle sagt?
Ekte hjemmelagende vafler, da hjemme på bageriet. Jeg skal sitte her i hårsrenda, for jeg har sparet det nå. Vafler 50 øre, ja. Utsolgt! Friskt vatten kan også kjøpes. Der kan det få gratis. Oi. Da vet du lite. Vet du hva de to skal i morgen? De skal være med meg til byen. Hva er det for noe? Vent til alle. Hva er det for noe? Hva er det for noe? Hva er det for noe? Pippa, Hvor mange er det, mormor? 50 kyr. Nå er det rolig med det.